I prosjektet så har iPod Touch vært et verktøy som vi har brukt for å skape variasjon i måten elevene jobber med fagstoffet på. Muligheten til å ta bilder, film og lydopptak har blitt brukt for at elevene skal kunne utfolde seg kreativt, både visuelt og auditivt. Hovedfokus i iPod-prosjektet har vært på elevenes læringsprosess, så derfor har det vært elevene som har vært aktive produsenter og produsert video- og taleopptak. Målet har vært at dette skal bidra til at de er blitt mer motivert for skolearbeid og fag, og at de dermed lærer mer og bedre. Her kan du se et klipp fra en elevprodusert instruksjonsvideo i programfag. Eleven får her vist at han har forstått fagstoffet, og får også vist sin kompetanse i både produksjon, vedlikehold og i HMS. At gjengetappen kommer helt imellom. Du bruker en kost til å fjerne vekk all sponet. Det er viktig at du fjerner fett og spon fra gjengetappen. Elevene har også laget små instruksjonsvideoer i matematikk, hvor de forklarer framgangsmåten for å løse ulike matematikkoppgaver. Elevene får da repetert fagstoffet, øvelse i muntlig matematikk og riktig bruk av begreper. Å produsere instruksjonsvideo gir elevene god selvinnsikt i hva de kan og er trygge på, og hvor de er usikre og trenger mer hjelp. I høst laget elevene de første digitale rapportene i naturfag. Rapportene skulle da inneholde akkurat de samme momentene som er forventet å ha med i en tradisjonell skriftlig rapport. Kvaliteten på elevrapportene varierte veldig, så vi valgte å vurdere rapporten i fellesskap i klassen for å lære av hverandre. Denne delen av læringsprosessen ble veldig lærerik og nyttig, fordi det ble så tydelig for elevene hvilke rapporter som var gode, og hva som nettopp gjorde disse rapportene gode. Rapportene ble også brukt til veiledning og som et utgangspunkt for diskusjoner rundt valg av utstyr, riktig arbeidsstilling, orden på arbeidsplassen og bruk av fagbegreper. I norsk har vi brukt taleopptak til høytlesning for å trene på å artikulere og lese tydelig. Her er et lydspor fra noen elever som lærer om sjangertrekk i eventyr, og skulle da leve seg inn i teksten og skille mellom fortellingen og dialogen. Jeg gir deg brent horn, jeg, sa kongsen. Jeg kan trenge maten min selv. Ingen kan vite hvor langt og hvor lenge jeg skal fare, sa han. Det var så det, sa reven. Og så gikk han til skogs igjen. I engelsk er taleopptak blitt brukt for å øve på engelsk uttale og tonefall. Elevene har også brukt taleopptak som et alternativ til muntlige framføringer. How to find the underground? It just looked like this. The stairs going down to the tube. You must look after these badges with a red ring. Det har vært spesielt vellykka og gitt gode resultater, fordi elevene har da jobbet bedre med tekstene og tatt flere innlesninger før de har levert oppgaven. I tillegg til å lage instruksjonsvideoer og taleopptak, har mobile enheter også andre bruksområder som arbeidsverktøy. Elevene kan bruke enhetene til å føre logg fra arbeidsdagen, eller til å lese digitale arbeidstegninger. De kan også ta bilder og video som dokumentasjon av arbeidsprosessene de har gjort i verkstedet. De kan notere fakta og notere seg spørsmål som de ønsker å få svar på i teoritimen.